likevel gjøre sitt ytterste for å gi Eggen en verdig avsked. Alltid offensive Eggen velger å ikke tenke på hva som blir verst med å gi seg. Altså, nå har det mange nekrologer over meg som leder. Altså, jeg slutter jo som hovedansvarlig Rosenborg, det er jo en ting, men utover det så har jeg offret en tanke om... Presisjon offensivt, altså tempo i lengderetning, vending, og så offrer vi livet foran mål. Vi har sagt at for vår ære og liksom respekts skyld, så må vi stå på, altså. Og det er godt å se dere på trening for tida. Det er veldig sånn godt touch i ballen, stor bevegelse. Og det er klart på Lerkendal, så setter vi premissene på det. Så sier jeg bare, innsats, det er forutsetninga for å oppleve og lykkes. Vinn duellene, vil, da kommer spillegleden. Og da kommer dyktigheten, ikke sant? Så går vi ut på der, og så feier vi over Brann. Og så har vi god samvittighet på alle måter etterpå. Pari er seier, come on! Av systemets strenge bygning, av formasjoners sterke bånd, stiger en frigjort tanke, og den er spillets ånd. Rosenborg-miljøet må være unikt, jeg kan ikke forstå noe annet. Og det er vel kanskje Nils Arne som har skapt en del av det, går jeg ut ifra. Jeg regner med det. Han har jo en finger med i det meste, så... Men at han har vært en brukbar trener, det er vel ingen tvil om han daglig. Brukbar? Han brukbar, ja. Meget god, for å si det enkelt. Vi håper at den får med seg det 11. gullet, i hvert fall nå før den gir seg. Det håper vi virkelig, for det fortjener den. Klar! Men hvordan mener resten som jobber her nå, da? Framtong! Gå litt bak! Sett ned! Her er det for få nå da, vet du. Du må ta ut igjen bakpå der, ok? Ja, det går bra. Martin Høyheim! Ta med deg partneren din og kom hit! Ja, kom igjen! Her er det 2 meter mellom dem. Og der er det 75 centimeter. 1, 2, 3! Sett ned!
Det er vanskelig ord. Å være fotballtrener, arbeidsleder, oppdrager. Og det er klart at vi forventer jo ikke at de skal være enige i alt det du sier og står for, men altså en sterk del av drivkraften min er jo, og jeg fikk mest av lyst til å sitte i skoleloven og gjøre dem til gangs menneske, altså. Ja, men altså, det å være en god fotballspiller er jo en ting, men det å være et samvittighetsfullt og samfunnsengasjert ungt menneske, det er faktisk enda viktigere. Og så er det hovedpoenget mitt da, at det henger sammen. Da skal jeg begynne å trene. Det er nok Nitz lenger, lenger nå, for nå... Nei, vi er bare her igjen, så... Ja, for nå kommer Nitz. Hei! Nå er vi varme opp her! Kjør litt, da! Olav, start! 3 minutter! Må du øke litt! Olav! Må de kjøre oppvarminga, da? Det innrømmer vel Nils av og til at den kan være litt vanskelig å være tett på hele tida. Så det hender av og til at jeg tenker at nei, søtten, nå drar jeg hjem og leser stilling ledig. Finn meg en annen å gjøre. Men det varer ikke så veldig lenge. Ja! Det som er veldig flott er at den er så kreativ i angrepsspillet. Det skjer ting hele tida, liksom. Og sovner du av da, så er du hektet av. Vinne! Kjør det! Hvem har sagt det, Espen? App, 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 app! Ja, ja, ja! Nå er den litt sint, men det blir bare sånn et sekund eller to i gangen. Så er den akkurat som i sol igjen. Hei! Hva er det der for noe? Noen ganger er den nok sint, ja. Men av og til, så, når situasjonen tilsier, så vet jeg jo det at den spiller litt. Asar! Han vet at den væremåten veldig ofte gir smitte over på utøvere. Hold! Stå! Stå! Det er også den måten å lede på som han har vendt seg til, som er veldig altså, sjefatt på en måte, men sjefatt og samtidig veldig sånn pedagogisk rettet. Stem! Klar! Kjør! Man må så fremstå Nils Arne som en pappa for oss på en måte, hvis du kan si det. Han er veldig sånn omsorgsfull og vil vårt beste. Hvis han, eller det hender jo at vi føler oss litt sånn urettferdig behandlet av sånne ting av Nils Arne. Og han blæs ut og sånn, men stående så kommer han med labben etterpå. En klapp på skuldra, og han gjør det for at han vil vårt beste, og for at han er glad i oss inn. Så det er jo sånn en oppdrager skal være, så han er på en mange måter om en pappa. Ja, ja, det er en av dere i hvert fall. Devin, du skriver tydelig. Nå så gærlig, men ellers er språket jo glimrende, det er det. Ja, ja, ja. Men kan ikke jeg leite den, hva? Skal jeg gjerne ringe deg to ganger til helgen, vet du? Ja, det går da vel bra. Det går også bra. Jeg leter, så ringer jeg mandag, da. Kjempe. Ha det, ha det, ha det. Hei da, i like måte. Hei.
Det er flere nok som får tak i meg på den måten de får tak i meg nå. Så skulle jeg hatt mail, så blir det enda verre. Det informasjons- og IT-samfunnet har jo slått fullstendig feil. Det er jo en stor bløff hele greia, ikke sant? At det skulle da forbedre samfunnet vårt, det hadde vi ikke gjort. Det er jo snarere tvert imot, det har jo forstyrret det. Og det forstyrrer jo læringsprosessen, for det må jo feste seg oppi her. Slik at datamaskinen kan jo resonere. Du må jo resonere selv, og hvis du ikke har noen knagger å resonere med, så, eller utfra, så blir det vanskelig. Det er jo klassisk her, ikke sant? For de setter jo det veldig lettvint da. Altså, jeg tror man gjør en jobb, og så spiller man ut en mail. Og sier at ja, da, nå har jeg gitt beskjed, det hadde du ikke. Du har gjort forsøk på å gi beskjed. Jeg må til Oslo om tirsdagen. Begynn foredrag klokka 11. Ferdig 16. Takk. Har Nils kommet? Nei. Innflyttingsfest. Så den som er interessert. Vi skal innflyttingsfest neste fredag. Så guttene er med påheng hvis de vil. Da kommer jeg. Når guttene får tilbud om en fest, så treffes vi. Hysj, nå kommer den. Nå kommer den. Ja! Vi går rett på sak, vi. Viktig kamp igjen i morgen. Og Vålerenga er et bra lag. Jeg så på dem i går. Hei, hei. Nå har du sagt nok. Ja. De er ganske solid bak. Her er det viktig med stor fart og utfordring langs bakken, altså. Alle som kommer hit vil jo på en måte ta skalpen på Rosenborg, sånn er det bare. Vi kommer til å starte med følgende. Men Arne. Christer. Roar. Erik. Janne. Odd Inge. Ørja. Bent. Frode. Og Herra. Og da skal vi vel, har jeg glemt å gjøre det? Ja. Assar. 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 Jeg ser jo altså at vi velger en sånn nå. Greit, gutta.
Nei, akkurat nå skal ikke snu noen stemning i hele tatt. Hvis du synes at det var rett å gi bort to poeng i sånne kamper som det her, så vær bli etterpå, så er det noe feil. Så akkurat nå sitter jeg noe spesielt i humør til å snu noe som helst. Ja, fotballkampen er jo sånn, og fotballsesongen, så vi har ikke spilt så dårlig som folk vil ha det til, vet du. Altså, du må ikke liksom la deg styr i, av hva som media sier, vet du, for de har sine... Rosenborg skal tas i år, det er poenget. Jeg er slett Lune Morgenblad. Jeg som kun behøver et glimt av solen. For at briste i en høy latter jeg ikke kan forklare meg. Når jeg lukter til et grønt blad, glemmer jeg bedøvet fattigdom, rikdom, fiender og venner. I min hunds øyne senker jeg mine sorger som i en dyp brønn. Det er mange måter å være leder på, altså selve adferden. Altså, det er jo sikkert at min er så perfekt, den er jo full av temperament, men spør du meg da, så må du ha, du må leve med den gruppa som du leder, altså. Du er med dem både i motgang og medgang, ikke minst da det første, ikke sant? Altså, og det er nettopp i motgang at lederen må stå øverst på barrikaden. Ok, gutter, da vi klar. Og vi i gang! Tett! Nei, vi har Norge, kanskje Europas beste fotballtrener. Ja, vi har nok det. Han skiller seg ut på så mange måter. Jeg tror han har rede på det meste når det gjelder fotball. Det viser seg jo det, og så ser han nok mørkt på om, det, om de taper en kamp. Sånn som de andre han har gjort. Han sa nå i hvert fall det, at han tenkte ikke så mye på å ta vel. Da de lå under med 10-11 poeng. Og det viser seg han fikk jo rett, de kommer jo. Bra, Morten! Fin stigning der, strålende! 25, 12, 11. 1, 13. Ambisjonen. Nei, dem endrer seg jo ikke, vet du. Ambisjonene vil jo alltid, altså i en prestasjonsgruppe, enten det er Rosenborg eller Stabæk, så vil jo ambisjonene alltid være å vinne. 8, 7, 5, 6. Få det ikke begynne å gjøre med mennesker! Det vil bli sånn da, at du, selv om man spiller og vinner, så er du ikke fornøyd allikevel, fordi at det er noe som ikke stemmer. Jeg tror at fotballfaglig, som trener, som liksom kyniker, er mange som er for lite kynisk, vet du, som skal vinne, altså. Jeg beklager det, men det er legit for meg. Nei, altså,
Det er mulig at jeg kan være det ellers, men ikke i fotball. Det er fordi at det liksom det med, og det det perfekte skuddet, ikke sant? Den heading av den, og de samstemte bevegelsene da som kommer, da blir det dekt. Og da jeg fornøyd. Hva er det som kjennetegner en såkalt vinner? Eller noen som når fram, da? Og da sier jeg det at, husk på det at, i godfotteorien, så er en vinner en person, altså et individ, som kan utvikle seg. Som gjør noe med seg selv. Og det er like viktig, enten det er herfra til dit, eller derfra til dit, altså de som da spiller på landslag, eller når det gjelder fotball. Og da kommer vi igjen til noe som er interessant. Jeg har ikke vært noe spesielt god til noe jeg holdt på med. Nei. Men jeg har hatt folk rundt meg som var veldig gode. Og da sier jeg det at det som kjennetegner da, en vinner, det er en som da er løsningsorientert. Ikke sant? Ja. Han ser etter løsninger. Mens en taper, han er opptatt av problemer. En vinner, han har selvfølgelig en drøm i seg. Men han fanger det, den drømmen til noe konkret, noe han kan gjøre noe med. Mens en taper, han bruker tida til å få fatt dårlige unnskyldninger. Jeg må få lov til å takke dere alle sammen for alt det dere har gitt meg gjennom oppveksten. Undrer meg på hva jeg får at se over de høye fjellene. Øyet møter nok bare sne, ville så gjerne over. Ut, jeg vil ut. O, så langt, langt, langt over de høye fjellene. Her er så knugende, tærende trangt. Og mitt mot er så ungt og rangt. La det så stigningen friste. Ikke mot murkanten briste. Jeg tror de vinner første Champions League-kampen her på Lerkendal om tirsdag. Sånn, Charlie? Hva du sier? Jeg ser de slår Milan om tirsdag. Da slår de Inter. Inter, selvfølgelig, ja. Son, lettelse i antrekk. Det at det blir mye business i det og andre ting enn sportslig, det er selvfølgelig en fare med det, men det er jo en ting vi er bevisst på. Og det er ingen motsetninger mellom å være profesjonell og folkelig. Gamle Egen, god dag. Ja, men altså, du vet at vi har jo litt trøbbel med dørstokken, da, men vi kan skjære av døra, vet du. Nedpå. Lærer jo mye av en Nils også. Altså, åpenheten i klubben har jo noe med folkeligheten å gjøre. At hvem som helst kan komme hit og treffe spillere og ledere her når som helst. Det har med folkelighet å gjøre, at når de kommer hit, at de føler at de blir mottatt på en hyggelig måte, at vi snakker til dem og ikke opphøyer oss selv til noe ekstra. Har du lighter på? Har du det? Jeg røyker ikke ut. Er det noen tog som har lighter? Akkurat. Det burde ha vært det.
Hallo! Da gjør vi klar for skygge. Vi spiller den veien. Sett på plass. Georgie. Christer. Asgard. Erik. Hallo! Kjøre! Asar! Her! Helt ut! Du må nesten se den og høre den for å få et inntrykk av den. Og det er jo derfor det er så mye folk på trening. Og ja, den sari den! Hvorfor stopper du opp der, Georgi? Hva? Hadde dommen blant? Come on! Du må da skjerpe dere litt! Hør igjen! Gå! Bra! Klokka, Olav! Den går bra, ja. Driv og korte ned på perioden nå. Hallo! De målene skal utstå der, gutta. Få dem ut! Dette skal jo ikke stå her. Kom igjen! Hvor er juniora? Hvor er juniora? Det er juniora sin oppgave. Dette er faen ikke min oppgave. Jeg har bært nok mål i mitt liv. Det rekker med mange kubikk da. 17,5 tonn. Jo, mest langs midte. Ja, sant? Jeg legger ut ca. 200 liter på hvert drage. Ja, men kjempebra det. Ja. Jeg kommer til å kjøre lufting nå en gang i vekka på den her. Ja, men du har nok det hvis du har kjørt to ganger. Jeg har kjørt to ganger. Jeg skjønner at jeg misforstår. Jeg trodde du hadde sånn pipelufting, vet du. Nei, det var ikke det. Jeg kjørte med bryting på den for å få lufta den litt. Ja, det er en fordel, vet du. Ja. Slipp så, som vi må ha på deg i dag. På møte. Sånn da. Banen er meldt på jobb med nå, vet du, sa. Husk på at Rosberg har gått gjennom en voldsom utvikling. Fordi at du kan tenke deg vi fra å være et vanlig fotballag som da har spilt på kommunale arena, så har vi jo blitt en kjempebedrift. Hvis dere tenker dere om, så har det jo vært sagt mye om liksom mulighetene i Champions League. Det er klart, det blir jo ikke noe lettere med årene. Og det er et interessant fenomen som Marx ville vel ha sagt at det var liksom fotballkapitalismens siste krampetrekning. Poenget i det her er at nå ser det ut som at alle de gode spillere, de hoper seg opp i de beste lagene. Vi er ut av det markedet vi konkurrerer med. Man kan jo ønske seg en Crespo, eller en Recoba, eller en Viering, men det finnes jo ingen mulighet til det.
komme inn på banen og få det bærbare mål. De vil ikke gjøre det selv. Kom med en gang. Du har med en mann, ja. Ja. Nei, vi må bare flytte mål. At de ikke engang bærer målene selv, ikke sant? Men skal folk til det også? Det har litt med å gjøre spillerne til noe mer enn det de egentlig er. Altså, det har noe med kulturen å gjøre. Der, de får ikke sjansen til å ta av her. Vi har jo en del postlater som ser som en Nils Arne har nedfelt. Da, og et av de postlaterne er jo det å være folkelig. Og det er et postlat som er viktig i Rosenborg. Fordi vi har hatt mye suksess og gjort det veldig bra, sånn, så er det absolutt ingen som får lov til å ta av i Rosenborg. Og er noen som gjør det, så er Nils Arne veldig snar sammen med oss gamle på å trekke den ved på jorda igjen. Så det er jo en form for oppdragelse det også. Annen måte å opptre på, men vi er forskjellige kulturer. Det må vi bare leve med. Vi kan ikke plutselig ta en spiller utenfra og gi en tre ganger så mye som Erik Hoftun eller Ben Skammelsen. Vi er nødt til å følge den filosofien som hele organisasjonen vår er bygd på. Men kanskje nettopp derfor vinner vi i morgen. De sier at du føler en slags følelse at du kan vinne i morgen. Ja, selvfølgelig. Ja, men jeg tror jeg mente. Altså, Rosenborg er et typisk angrepslag. Det er molto facile da scrivere. Rosenborg è una squadra d'attacco. Slå på ball! Slå på! Vi kan være gode når vi får det til å klaffe. Og da kan vi slå jo Real Madrid 2-0 her også. Kom igjen! Vi røsker på! Fortidensvis unger her, vet du. Hvor skal vi? Vi må kjøre helt borti, det er borti inn til banen. Seks sterke. Det er mangslungende arbeid i fotballtreneren, vet du. Men det er fordelig, Rosenborg, hvis vi har jo ansvar for våre spesialfelt, men vi tar ansvar for helheten, vet du. Det er klart om det. Vi har jo noen vaktmester her, folk som jobber med dem har jo fri nå. Så det er noen som er antagelig noen fra TV-selskapene og sånn som har løftet av porten i går. Ellers kan dere risikere at noen idioter tar seg inn på banen her. Så pass fingrene så du tar i her. Forsiktig på fingeren nå! 1, 2, 3, vi må styre ned med. Jeg skal styre ned med, pass her. Hvor er det igjen det her da? Vi må rette med. Ja, så her. Må ta den litt tilbake. Litt tilbake. Fem. Ja. Slipp! Nei, jeg skal bare justere deg. Ja, der. Der leder. Ja, litt opp igjen. Opp. Opp! Forsiktig! Dagfinn, hvordan ligger han der nå? Nei, det er nesten nede nå. Er dere der? Jeg må se her da. Ja, nei, han går ikke lenger inn her. Jobb! Har hun? Nei, det er nesten! Ikke fingrene dine, Dagfinn. Jobb! Den er nesten! Åh, karam! Sånn, brann!
Nei, og så bomba der! Kom igjen! Mm. Har vi gitt oss noen gang? Nei. Slipp! En fin hjelpe. Det er litt skummelt med fingre og sånn de skal til. Så de må nesten være med en arbeid, for de er veldig sånn flink til alt mulig, men de er litt rafsen, som vi sier. Så de, det liksom går så fort, vet du. Det er skummelt når du har sånn lang sånn porta hus på at kommer du mellom der, så er det ikke noe med fingre. De har opp igjen, vet publikum som har store forventninger, ikke bare til Rosenborg, men til kampen, fordi det er et italiensk stjernegalleri som kommer. Inter Milan er første kamp for Rosenborg. Ja, okay, vi kjører med taktikk. Hvis vi kjører med taktikk, så kjører vi ikke den, da kjører vi Buten. Det er med taktikk. Med taktikk så kjører vi Buten. For meg, vet du, så når Rosenborg-laget fungerer, så er det nesten som et dikt. Da blir det noe estetisk i det, altså. Altså, det er rytme, kaller vi det. Altså, når rytmen i laget, da stemmer bevegelsene, det er samtidige bevegelser. De starter i forkant, altså det er noe fram mot neste situasjon, som du faktisk kan oppfatte. For å få til det her, liksom, så er det som et orkester, ikke sant? Det stemmer. Og partituret er fullt. Det blir også forslått inn! Ørnen løfter med sterke slag over de høye fjellene, ror i den unge, kraftfulle dag, metter sitt mot i det ville jag, senker seg hvor den lyster, ser mot de fremmede kyster. Thank you.
lunsjbordet her, det er det mest populære i hele byen. Nå har vi til og med startet med flybusser også, Josef. Ja. Er det faren her? Altså det å være sårbar, det har, og det må du innrømme at det er klart, når du har vunnet så mye, så blir du jo på en måte også mindre og mindre sårbar, selv om sjansen for å mislykkes blir større og større. Poenget vil jo være at du tviler jo sånt inn. Og jeg må jo si at kampen i Lyon så tvilte jeg veldig mye. Agenten Erik Soler høstet storm etter Rosenborgs 0-5 for Lyon. Fotballeksperten Soler sa eggen må gå av. I create players and the agents steal them. Nei, jeg angrer overhovedet ikke på budskapet. Jeg har ikke sagt at det er strafferettslig kriminelt, men det er fotballøkonomisk kriminelt. Solers utspill såret eggen, og han har gitt uttrykk for flere ganger. Where are you from? France. Yes, you can't... I didn't know that. Have you asked me? Can you try to go and go to the Lyon training and with the camera? The training is not up, I didn't know that. Yeah, but you have to ask. So cut it off. Personality of Norwegian football is sometimes very, very funny, sometimes very aggressive. We never know. Yes, I like him. Altså, jeg vil jo si at Nils på en måte har vært en sånn pioner, altså nesten genial i forholdet som han har opptrådt i forhold til media. Som blir på en måte en veldig spennende figur, som har sterke, klare meninger, som har kjørt gjennom en åpen politikk, som kanskje har vært med og gjort at norsk fotball er såpass åpen som den er. Men det er klart at jeg tror at Nils skulle ønske at den siste mediauka har fått vært kortene til 2 døgn i stedet for 7 døgn. Det tror jeg helt sikkert. Så det koster krefter for han også når det akselererer sånn. Men det er også noe som i forhold til media, media kan utstyre. Og den som tror den kan styre media, den tar helt feil. I hvert fall, ja. Nei, friske journalister. Vesterøders reveklør kun på klippen. I rive kun blomsterløs og litt mos til en bløt grav. Som insektets stikk i muslingen, avler fornærmelser, kun perler i mitt hjerte. De skulle en gang pryde min ånds diadem. Klag ikke under stjernene over mangel på lysepunkter i ditt liv. Ha, de blinker jo som om de ville tale til deg. Det er det som er bra med Eggen, at han er en god retoriker. Sinnssyk retoriker. Det er sånn, jeg tror nok at fotballfaglig så er Semb eller Drillo, altså de er sikkert like bra som Eggen, men de når han ikke til støvler når det gjelder retorikk. Du skjønner at når det dreier seg om penger, vet du, og da er det eierne bak, vet du. Jeg skulle ønske at det var rett at det, liksom det der har fortapet seg, eller fortapt seg selv. Man sier jo det at man blir kvært av sin egen rådighet, ikke sant? Det er sant, det er korrekt.
Men det, det som er interessant, det, Nils, det er som du, hvis jeg skal være litt streng med deg. Ja, ja, bare det. Jeg tror det. Den rollen dere har i Norge er jo den, på en måte, den United og Milan har i Europa. Nei, det er jo ikke det. Er det ikke det? Nei, det er jo... Stengt opp, det er det jo det. Ja, men nei. Altså, vi... I forhold til kapasitet vi, og økonomi og... Ja, men vi har da ingen mulighet, vi. Altså, jeg skal si at det er mange... Vi har vært i kontakt med mange spillere, ja, med dem som har vært i Rosenborg, som da ville ha tilbake, spesielt i gode tider. Vi har ingen mulighet til å hente dem på grunn av lønnskravet. Men, hvis du ser på spillerne i Rosenborg, så har vi har vært på samme hylle som alle andre lag, vi, sant? Ja, hvis du sammenligner med utenlandsklubben, hvis du sammenligner med Italien Norge, så har jo Rosenborg en annen. Jo, så enkelt er det jo. Akkurat nå så har vi det, men vi har jo ikke benytt. Men hvis man finmarkingen som kolliderte, vet du, så... Jeg var selvfølgelig fra samme område som deg, som kjørte på, så sa han at så de ikke vikeplikt, at de hadde vikeplikt. Ja, men jeg valgte ikke å benytte meg av det. Og dagens forelesning. Vi synes at det er gærlig når en fotballagent, for eksempel Soler, kan ta ut titals millioner på en transaksjon, litt sånn glefs, så kan de liksom ta så mye av kaka at det er veldig mange de blir nå på. På oss blir det jo litt rann, i alle fall. Så det er jo ikke i forhold til Rosenborg, men altså i forhold til fotball, den ukontrollerte fotballkapitalismen, sånn som den nå har utviklet seg. Men det egentlig er da, er jo en det er en fotballfilosofisk og dermed en fotballpolitisk kollisjon. Så altså, vi har helt forskjellige utgangspunkt for å være opptatt av fotball, ikke sant? Ja. Og da, Geir, eller i sporten, så skal vi være med på en spesiell Rosenborg-trening. Og det er liksom meg personlig har det nesten aldri betydd nå. Spillerne vil nok likevel gjøre sitt ytterste for å gi Eggen en verdig avsked. Treneren har formet dem, ikke bare som spillere. Ja, det blir vemodig, vet du. Det er en legende, Nils. Det som jeg sa i sted til en avis, at det blir to tidsregninger, Rosenborg. Det blir før og etter Nils. Ikke tvil om det. Altid offensive Eggen velger å ikke tenke på hva som blir verst med å gi seg. Altså, nå er det mange nekrologer over meg som leder. Altså, jeg slutter jo som hovedansvarlig i Rosenborg, det er jo en ting. Men utover det så har jeg offret det en tanke. Og når du sier det blir verst, det beste blir jo at jeg får lov til å skal trene meg selv og min kone først og fremst. Jeg ser du holdt det. Er det senskallene som omsider er satt inn? Ja, så jeg er så gammel at det finnes ikke dele lenger. Nå kan du ikke, vet du, for nå skal vi begynne å trene. Får vi etter da? Ja, hvis vi har ikke ja. Eggen? Ja. Vi får litt tidligere, vi... Er dere mange da? Vi... Ja, men da tar vi det raskt. Oi, jente. Det er med jente Nilsson, ikke frys. Frys til vinteren. Jeg husker på Nilsen i opptatt mannen. Sånn. Hoi, hoi! Erik! Erik! Her! Da kjører vi bort på der da. Så lar vi ballene ligge foreløpig, og så blir vi gode og varme. Kom igjen!
klart, gode kollektiv det består av gode enkeltindivid. Selv om Rosenborg-laget et kollektiv som presterer, så liksom lever vi av, sier vi overlever av, av å utvikle gode enkeltindivid. Sant? For det dem som hever utgangspunktet for kollektivet hele tiden. Men så kommer da det vesentlige at du vet at du er dyktig som enkeltindivid i Rosenborg hvis du ikke klarer å bruke dyktigheten din til å gjøre kollektivet godt, gjøre de andre en god, ikke sant? Og da får vi noe som vi kaller for sånn komplementær eller sammenfallende ferdigheter da. Altså, det ferdigheter du har sammen, det vil altså si at hvis du, og vi er jo typisk komplementær nå, eller sammenfallende, du spør og filmer, ikke sant, og jeg svarer. Altså, hvis du slutter å gjøre det, så stopper det her opp. Sånn er det i alle strukturer, altså, at ved å investere i hverandres spisskompetanse og dyktighet, da, så kan du kvadrere, bruker jeg å si, i stedet for å summere. Og da, vet du, da blir ferdigheten mye, mye større. Sett du er bakerst i dag? Ja, vi starter bare på, vi. Hvis du ser, og det er et lag som da er mye bedre enn de har klart å få vise. Så jeg tar fatt i de to vingene. Det er to sånne driblevinger, og de må ikke få startbane, Ståle. Spesielt den Valencia. Ta den hardt, rent og kontant. Harald, 22 der, sier jeg. 19 hadde du den borte her også. Der legger du til dem, ja, flott. Espen får den nissebuksa der, for jeg liker den. Så vet vi at de slår tidlige innlegg hardt lavt på baksida av forsvaret. Harald, pass på deg at du ikke går ned i rommet og i zonen. Og med en gang at vi erobrer, så er du på topp. Husk på da, Frode, at det er viktig at du skjermer av nærmeste stopper, ikke sant? Ja. Og da er vi over på det som er viktig. Husk på nå, Dinge, at når du får den i medløpet der fra bekk, da må du skal du spille tidlig og i beina. Hvis du kjører der, så blir det trøbbel. Skjønner du? Ja. Christer, er du med? I sånne fast plass, ja. Jeg er bort med døra. Førsten der, det vet du. Det er ritualet, det. Jeg er bestandig frem med døra, Nils. Så går vi ut på der, og så feier vi over Brann. Pari er seier. Come on!
Men når hans tankebilled, med eller uten ry, finner et lutret indre og fødes der på ny, og bring ham da et budskap om dette åndens liv. Til dermed er det lovet hans verk et evig liv.